utfordring. Det er at vi skal ha en debatt eller en samtale som er spennende, spissa og innholdsrik på en knapp time med 8 deltakere. Det tror jeg vi skal få til, fordi de folka vi har valgt til å sitte i dette panelet er folk som mener mye og er vant til å prate spist. Og de har fått en veldig tydelig bestilling. De skal si noe om 2 ting, og det skal de jo selvfølgelig ikke gjøre fritt og hemmingsløst, for det skal jeg styre. Hva er de største utfordringene med hensyn til likestilling i arbeidslivet i dag? Og hva kan man gjøre med det? Utrolig lett og utrolig vanskelig, skal det kanskje vise seg. Vi vil ha med oss er Peggy Hessen Følsvik fra Handel og Kontor. Vi har Solveig Bratseth, som er fra Sykepleierforbundet. Vi har Knut Arbakk, som nå bare går under navnet Knut, etter at statsråden var her. Sånn er det ofte med menn, synes jeg. Vi blir på fornavn fra Akademikerne. Vi har Inge-Lise Blyberke fra hovedorganisasjonen Virke. Vi har Anne-Katrine Hjertås fra KS, som har fått blomster av likestillingsombudet. Vi har Kristina Julløm Hagen fra NHO, og vi har Anne Turi Vikdal fra Spekter. Og det er ganske bra at Spekter er her i dag, for de har en stor samling i dag, så hvor alle egentlig er, men dere er så opptatt av likestilling, eller kjønnsbalanse, som jeg har lært at vi kanskje må kalle det mer enn nå, for å gjøre det mer spiselig, at de valgte å komme hit. Og til slutt så er jeg veldig glad for at vi har Genevi Prevensen, som representerer unge tillitsvalgte. Og det er viktig å få med fra IS, som også har markert seg tydelig i likestillingsdebatten. Jeg håper at dere følger spillereglene, det vil si at jeg bestemmer hvem som snakker og hvordan. Men dere kan godt gi et lite tegn. Og så er det jo sånn at vi har så kort dag, så det blir ikke noen dialog med salen, men det går an å sende noen utfordringer over Twitter på hashtaggen jobb og kjønn. Og da kan vi se om jeg velger å ta noen av de utfordringene med folka som sitter her nå. Jeg tenkte at vi skulle starte med NHO. Fordi at vanligvis er det sånn at vi tenker at NHO, de er litt sånn motstrebere når det gjelder alt som handler om ordninger og regler og systemer. Og særlig for det litt myke landskapet av likestilling og mangfold. Sånn er det ikke lenger, Kristina Julløm. Dere har nå i deres høring til likestillingsutvalget gått inn for veldig mange strenge og tydelige virkemidler for å fremme likestilling. Hva er det som er årsaken til dette sceneskiftet som vi utenfra opplever det litt sånn? Er det deg? Det tror jeg ikke, men jeg kan bekrefte at det er et veldig stort trykk og stor interesse i NHO for å jobbe for bedre kjønnsbalanse i næringslivet. Jeg vet ikke om jeg er helt enig i at det er noe helt nytt. Vi feirer jo i år 10-årsjubileum for vårt lederutviklingsprogram for kvinner, Female Future, som vi har hatt nesten 1350 kvinner gjennom. Den innsatsen har vi hatt lenge. Og jeg vil også minne om at allerede i 2008 så var Finn Bergesen junior som ledet NHO den gangen. Han var en av de aller første blant partene i arbeidslivet som gikk inn for tredelt foreldrepermisjon. Og det er jo et samfunn vi fortsatt har. Så at det er helt nytt, det vet jeg ikke. Men det har skjedd noe i arbeidsmarkedet som gjør at vi i NHO er mer opptatt av kjønnsbalanse nå enn vi har vært før. Og det handler om de trendene vi ser på utdanningsmarkedet, og at vi ikke ser de samme trendene følge etter i arbeidsmarkedet. Og det jeg tenker på da er at vi ser jenter strømme inn for fullt i høyere utdanning. Jenter er nå 6 av 10 studenter på universitetet og høyskoler. Og vi ser at de kommer for fullt i fag som næringslivet trenger, både jus, økonomi, sivilingeniørutdanninger. Da skulle man jo tro at vi i privat næringsliv fikk nyte godt av den kompetansen i andre enden. Men det skjer dessverre ikke i så stor grad som vi skulle ønske. Vi fikk en fersk rapport fra Institutt for samfunnsforskning for 2 uker siden, og den viser det at kvinneandelen i privat sektor faktisk går ned. Og det ser vi på som en kjempeutfordring. Dette handler jo om rekrutteringssituasjonen til våre bedrifter. Og vi er overbevist om at hvis de skal klare å hevde seg i internasjonal konkurranse, som er veldig tøff konkurranse for mange bransjer, så må de ha tak i de flinkeste folkene.
Og da er det en helt uholdbar situasjon for oss at veldig mange høyt utdannede jenter velger bort privat sektor. Og en annen ting også, at mange jenter flykter fra privat sektor over i offentlig sektor i småbarnsfasen, som er en ny trend som den rapporten viste. Og de flykter over fordi de velger det selv, eller jeg tenker ofte at flukt er jo gjerne fordi at det er noe man vil fra. Ja, det vet vi lite om. Den rapporten viser bare bevegelsen. Men vi tar tak i det her nå og inviterer våre medlemsbedrifter til et seminar 18. juni med fokus på hva kan bedriftene gjøre for å beholde kompetente kvinner i privat sektor. Vi tror at, eller vi ser at de av våre medlemsbedrifter som jobber godt med denne problemstillingen, de klarer både å rekruttere og beholde kvinner. Og hva er det lure de gjør som de kan lære til de andre bedriftene? Det er det vi ønsker å få fokus på nå. Det er bra. Tusen takk. Jeg opplever da både at NHO ser likestillingsutfordringene og mener at noe må gjøres med det. Også at lyskasteren må på egne bedrifter og hva man kan gjøre for å få til at kvinner ikke flykter, men kommer, blir og trives der. Og det har dere mange eksempler på at de gjør også, blant annet gjennom deres spennende program. Jeg går videre til KS. Kommunene er jo på en måte kjernen for å få til et likestilt arbeidsliv, tenker jeg mye. Der er mange kvinner, det er den viktigste arbeidsplassen de aller fleste stedene i landet rundt omkring, det er kommunen. Og nå er det altså sånn at jeg har sendt dere blomster fordi dere har tatt initiativ til sammen med partene, flere parter, blant annet Sykepleierforbundet som sitter her, til å fremme en heltidskultur. Hva er årsaken til at dere har gjort det? Det er, som det er blitt sagt på deg tidligere i dag, med gode eksempler, blant annet fra Drammen kommune, hvordan man jobber, er jo at vi har et stort ubrukt arbeidskraftpotensial blant alle som jobber deltid. Det er mange grunner til at, andre grunner til at det er fornuftig også. Det ene er jo å få en høyere inntekt og en bedre pensjon på sikt. Men så var det som hun fra Drammen også påpekte, at vi har jo noen brukere vi skal ta ansvar for her. Altså kommunen er til for noen, og det er å levere gode tjenester. Og det er klart at hvis du har færre ansatte å forholde deg til, så blir det større kontinuitet. Så vi var kjempeglade for å få blomstene, og de deler vi selvfølgelig med de andre som vi har underskrevet denne erklæringen sammen med, som er Fagforbundet, Sykepleierforbundet og Delta. Så det er vi fire som er enige om en intensjonserklæring om å jobbe for en heltidskultur. Fordi at det er mange gode mål å oppnå med det. Og så må jeg si at det er hyggelig å få blomster, og det er viktig også å løfte og peke på at her er det mange muligheter, og ikke snakke ned sektoren, fordi at jeg tenker Drammen er ett av mange gode eksempler. Mange har hørt om Bergen, men også Måsøy i Finnmark har folk som står i kø for å få jobbe, for der har de lagt opp arbeidstidsordningene sine. Så man må ikke være kjempestor for å få det til. Så kommer jeg med to gode eksempler i tillegg til det vi har hørt før i dag. Ja, men det er veldig bra å også vise at det ikke er på en måte må være kjempesvært eller tilsvarende. Drammen kommune er jo en del av flere kommuner som jobber systematisk, men at det går an å få det til med ulike virkemidler. Hva mener dere er det viktigste grepet for å få til likestilling i arbeidslivet? Ja, det er mange grep. Det er mange grep, ok, men da venter jeg litt grann, skal du få lov til å spørre en ting. Nei, jeg skal si en ting som jeg tenker er viktig. Det virker alltid. Ja, og det er arbeidsplassen. Fordi at vi kan som parter bli enige om veldig mye, men det er faktisk sånn at det er noen som skal gjøre noe her. Og det er akkurat det samme som NHO sier når de inviterer bedriftene sine. Og det er viktig å se at det er på arbeidsplassene, det er på arbeidet gjøres. Og når likestillingsministeren har jo godt, sa jeg i sted også at vi må se på arbeidsplassen som arena, så er det for oss. I kommunal sektor så er 77% av de ansatte kjempeflinke, som mitt tilsulle, flinke damer. Så hvis vi skal snakke om arbeidsplass, så er det faktisk damer vi må snakke om. Vi kan ikke hoppe over og snakke om den veldig skjeve kjønnssammensetningen. Og at det er ikke så mange mannlige sykepleiere å rekruttere inn. Da har dere fått noen gode tips fra barnehagene, tenker jeg, på hvordan man kan rekruttere inn flere også. Solveig, du er nestleder i Sykepleierforbundet, og deres ledere har jo vært veldig offensive nå også på å fremme en heltidskultur. Hvorfor mener dere at det er en av de viktigste likestillingssakene i 2030? Ja, det er fordi at vi mener at når du først har tatt en lang utdannelse, da har du også opparbeidet din lån. Men for at du skal klare deg alene, som kvinne også, så må du ha en lønn å leve av.
Og sånn som det er nå, så med delte stillinger, så er det faktisk ikke mulig å få hverken hus eller klare å betale ned lånene sine. Så vi mener at hvis han være økonomisk selvstendig, så må han ha en full stilling å leve av. Men hva har dere gjort som forbund for å sørge for at det er fulle stillinger? Vi jobber sammen med arbeidsgiverne også i forhold til å tenke alternativt. Og da tenker det er viktig å tenke, har vi rett bemanning? Og da er Drammen veldig, det er veldig rett til deg å si, ja, det har 240 årsverk brukt kun på vikarer. Hvis ikke arbeidsgiverne begynner å tørre å ansette deg snart, så får vi både flere deltidsstillinger, og vi får mye mer sykefravær. Så det er en av tingene. Det andre er at vi sier vi skal se på løsninger i forhold til å kunne jobbe lengre vakter i helg, der det er forsvarlig, både i forhold til kvalitet, pasientsikkerhet og arbeidshelse. Vi har sagt ja til at det er greit at han jobber på flere poster, hvis det løser det. Og så har vi sagt at det er ja til vikarpool, men at det er folk får opplæring i forhold til de avdelingene han skal jobbe på, og at han ikke sprer folk overalt, sånn at det er forutsigbarhet i det. Men så har vi sagt nei til å jobbe oftere helg. Men det er klart, når vi sier ja til flere timer i helg, så betyr det også flere helgetimer. Og det er viktig at folk er oppmerksomme på at vi har sagt ja til flere helgetimer, men ikke hyppigere helg. Så vi mener at vi har vært rause i forhold til å tenke nye måter å løse det på. Hvor er bøygen da, for det folk til? Bøygen, dere er rause, KS er rause. Bøygen er at arbeidsgiveren hele tiden sier at det handler om økonomi. Og da tenker vi som forbund, men hva er fokuset på kvaliteten til pasientene og det å være attraktive arbeidsgiver? For det har et langt mindre fokus. Og når vi ser hva privat næringsliv gjør i forhold til å rekruttere godt, så lurer vi på hva tenker det offentlige med fremtiden i forhold til å rekruttere. For unge kvinner kan ikke tenke seg et sånt arbeidsliv fortsetter. Så da mener jeg at arbeidsgiveren må ta tak og begynne å utlyse fulle stillinger. Og da vil det unge, nyutdannede, både menn og kvinner vise at dette her er de interessert i. Og vil vi ha menn inn i helsesektoren, så er det bare to ting som er viktige. Det hele stillinger og like lønn. Bra. Fint. Ufrivillig deltid er ikke bare et problem i offentlig sektor. Det har vi fått se før i dag også. Peggy, dere er i Handel og Kontor opptatt av at nettopp ikke bare offentlig sektor skal være liksom den store, ha fokus på det. Hvordan er dere jobber? Og hvis du skulle på en måte si noe om hva dere synes er aller viktigste for deg. Ja, dere har jo sett et eksempel på hvordan vi jobber her nå. Det prosjektet som Runa presenterte for oss, det kom jo i stand på bakgrunn av disse bevilgningene som man gjorde i Arbeidsdepartementet. Det er det som finansierer Runa for oss å virke, og vi synes det har vært veldig spennende å se at, som Runa sa, når man får satt denne problemstillingen på kart og får begynt å jobbe med den kart, så finner man også resultater innenfor på en måte, dagens løsninger og dagens lov og avtaler. Men det handler om det her med å sette ting på kartet, og hvordan skal vi få kartene lokale til å gjøre akkurat det. Det å sette ufrivillig deltid på kartet. For oss, så er ikke bare ufrivillig deltid, men også deltid, en av de største utfordringene innenfor arbeidslivet og innenfor likestillingsområdet i dag. Og derfor synes jeg også det var modig og bra av likestillingsministeren å ta opp akkurat det spørsmålet, sånn som hun gjorde for en uke siden i forbindelse med 8. mars. Og derfor så synes jeg jo også det ble veldig bra å se Heidi Nordby Lunde fra Høyre følge opp i dag, og være enig faktisk med Inga Marte i at dette blir en utfordring som vi faktisk må tørre å snakke om. For oss så handler det om det som vår tidligere kvinnelige forbundsleder sa i sin tid, Sissel Berg. Hun har vi løftet fram i forbindelse med 8. mars og stemmerettsjubileet, at for oss så handler det om en lønn å leve av. Det er på en måte det som er hele essensen. Det med at kvinner skal ha en lønn å leve av, det at man skal kunne være selvstendig. I dag er vi i 2013, og vi er fortsatt ikke der innenfor våre områder. Bra, Peggy. Du er tydelig og klar. Statsråden sa valgfrihet er avhengig av økonomisk frihet, og jeg skal utfordre partiene på dette etterpå.
Og slik jeg forstår deg, så er det noe av det du sier, vi må ha en lønn å leve av for å kunne klare å velge ordentlig. Da min farmor, som nå er du, hun var en av de aller første på tannlegehøyskolen. Første damene. Nå er nesten alle tannlegestudenter damer. Akademikerne støtter veldig mange av forslagene til ny likestillingspolitikk. Hvorfor gjør dere det? Er det på grunn av denne skjevheten, eller hva er deres største anliggende? Nei, det er fremdeles... Nå sier jeg det på grunn av farmor, men jeg regner på at det ikke var det. Så du skal få lov. Nei, men takk for det. Altså, jeg tror at et av det største problemet... Altså, du innleder med å si hva er liksom det største problemet. Ja. Og du er inne på dette her. Jeg tror det største problemet, det er det kjønnsdelte arbeidsmarkedet. Og det at vi har et mer kjønnsdelt arbeidsmarked i Norge enn i relativt mange andre land som vi pleier å sammenligne oss med, det at vi har en tendens til at vi får en konsentrasjon av høyere utdannede kvinner i offentlig sektor, mens høyere utdannede menn går til privat sektor. Jeg har sjekket noen tall i går, det er ganske dyster lesning. Det er sånn nå at i staten så ansettes det, de fleste som ansettes i staten har høyere akademisk utdanning, altså mer enn 50%. Samtidig så ansetter staten tre ganger så mange damer som menn. Siden 2004 så har det vært tre ganger så mange nyansatte kvinner som menn i staten. Og dette er stort sett da høyt utdannet kompetanse. Det gjør at vi blant de høyt utdannet nå får en sterkere kjønnsdeling i arbeidsmarkedet. Og vi ser at mannlige jurister, 2/3 av de går til privat sektor, kvinnelige jurister, 2/3 av de går til offentlig sektor. Så dette går også innen de ulike profesjonene, så er det sånn. Og dette er en tiltagende tendens. Det blir verre og verre. Og dette er dårlig nytt for likelønn, blant annet, som mange har vært opptatt av. Fordi at du forsterker noen tendenser der offentlig sektor tross alt ikke betaler like bra som privat sektor. Og de forskjellene er størst blant høyt utdannede medarbeidere. Så er det noen gledelige tendenser, og det er jo, som vi har hørt her, at det går an å gjøre noe med deltidsproblematikk, der man jobber med det. Gode eksempler på varehandel fra helse- og sosialområdet i Drammen. Det tror jeg man må ha mer av, og det vi ser da, det er at dette kan løses når man tar fatt i det ute i den enkelte bedrift og ute i den enkelte kommune. Det nytter ikke altså at vi sitter rundt et bord, enten her eller i et departement eller hvor som helst, og prøver å løse disse utfordringene. Det har vi prøvd nok ganger. Også på likelønnsspørsmål så har vi prøvd det. Det virker altså ikke. Og da var jeg også sjekket noen andre tall i går. Det er det som kanskje kan få forsamlingen til å bli litt mer oppstemt. Det er at fra 2002 så har høyt utdannede hatt et eget forhandlingsregime i kommunesektoren, som gjør at hvis du er ansatt for eksempel som lege eller som ingeniør i en kommune, så forhandler du din lønn utelukkende ute lokalt, uten noen føringer, uten noen rammer, uten noe, altså helt fritt. Og det som viser seg, det er at innen disse stillingskategoriene, vi sjekket da arkitekt, vi sjekket ingeniør, vi sjekket lege, vi sjekket de som er rådgivere, PP-rådgivere blant annet, så har kvinnene hatt en sterkere lønnsutvikling enn mennene i den tiårsperioden. For samtlige stillingskategorier. Og det støtter opp om også noe som likelønnskommisjonen sa, at for en god del yrkesgrupper så vil det være lurt å desentralisere mer av beslutningene, også når det gjelder lønn og lønnsforhandling. Bra, så ditt hovedanliggende er det kjønnsdelte arbeidsmarkedet, og resepten er å ta opp igjen noen av forslagene fra likelønnskommisjonen? Ja, altså likelønnskommisjonen, altså det er ikke mange NOU-er, nå skal jeg tilstå meg, jeg får mange NOU-er på mitt bord, det er ikke mange av de jeg har lest. I hvert fall ikke fra pen til pen. Men likelønnskommisjonen, den leste jeg. Og der er det jo noen forslag som har blitt litt forbigått i stillhet, dessverre. Det er klart at her er det en lønnsdimensjon som er viktig, og likelønnskommisjonen foreslo en likelønnsbrott til offentlig sektor. Det er klart at når menn ikke velger seg til offentlig sektor, så handler det om lønn. Vi kan snakke varmt om alle mulige andre tiltak, men det er klart at det også handler om lønn. Når en sivilingeniør kommer på NTNU og får tilbud om 200-250 000 mer i Statoil
enn i Statkraft eller i en eller annen statlig etat, så sier det seg nesten selv hva man velger. Jeg er veldig opptatt av at offentlige utredninger ikke skal bli skuffemat. Det skal vi også utfordre politikerne på etterpå. De får bare sitte der og kose seg og vente og glede seg. Nå begynner dere å koke og få lyst til å mene på hverandre, og det er jeg glad for, men jeg har lyst til å gi ordet til de tre som ikke har fått sagt noe også. Inger-Lise Blyberke er årsaken til at jeg kom meg ut av ombudskontorene og så hvordan likestilling utspiller seg i det daglige liv. Det er jeg det er evig takknemlig for. Jeg har vært i Bergen og vandret rundt på arbeidsplasser og snakket med folk som gjør likestilling og ikke bare taler om det på disse fine konferansene vi er på her. Det er jeg veldig glad for. Men jeg lurer på om dere likevel i Virke er litt skeptisk til om faktisk vi har noen likestillingsutfordringer. Kan du svare på det? Ja, det kan jeg svare på. Ja, så bra. Ja, selvfølgelig har vi likestillingsutfordringer. Ja, bra. Eller hadde ikke jeg giddet å komme her. Nei. Fint. Det var bare litt uklart når vi... Men da vi, det var flott, helt at vi kan lene. Det var så fint. Vi har det også på streaming, det vil jeg si til dere som følger oss der ute. Så er alt vi sier her, kan også folk som ikke er i Oslo, eller akkurat her på litteraturhuset følge. Det er glemt. Vær så god, Inger-Lise. Ja, fordi at den aller viktigste utfordringen er for så vidt en likestillingsutfordring, men den er noe mer enn det. Jeg representerer en arbeidsgiverorganisasjon, og da er det jo ingen overraskelse at vi mener at noe av det viktigste erkjennelsen som vi alle trenger å ta inn over oss, er at vi trenger at folk er i jobb, og at folk jobber. Og det gjelder også damer, og alle typer damer. Og det er ganske viktig, alle typer damer. Og da, hvis man legger det premisset til grunn, så er det egentlig veldig lett å vite hva Virke er for, hva Virke er mot, og hva vi skal ha mer av. Hvis vi holder det høyt opp, nemlig arbeidslinja, så sier det seg selv at vi er mot kontantstøtten, vi er mot generelle arbeidstidsreduksjoner som 6-timersdager og ytterligere permisjonsordninger, vi er mot lemfeldige sykemeldingspraksiser som rammer kvinner, for eksempel gravidere og personer med lettere psykiske lidelser. Vi er mot overføringer som gjør at kvinner ikke tjener på å jobbe. Og vi er mot lovreguleringer som gjør det vanskelig å tilby et mangfold av stillinger. Men så er det jo en masse ting vi da får. Ja, vi er for full barnehagedekning, gjerne med 2-8 år sånn at det er ordentlig full, ikke bare sånn Stoltenbergsfull. Så er det for tredelt foreldrepermisjon, jeg gjentar, for tredelt foreldrepermisjon. Vi er for selvstendig opptjeningsrett for menn. Vi er opptatt av å senke terskelen inn i jobb. Og der kommer jeg til noe som jeg gjerne skal ønske at vi kunne diskutere. For i det så er deltid faktisk, ja, i noen sammenhenger et problem for arbeidslinja, men det er også en løsning. Det må vi ikke glemme. Deltid er også en løsning for å sørge for arbeidslinja. Vi er opptatt av å få arbeidsgiverbasert opplæring, for det treffer veldig mange kvinner. For eksempel der hvor du og jeg var og vandret, vi hang på kjøpesenteret. Og der jobber det mange kvinner, en god del av dem mangler veldig mye utdanning og får en anledning til å få det. Og vi ønsker oss enklere arbeidstidsordninger enn det vi har i dag. Og i tillegg en offensiv spredning av alle de gode eksemplene, for eksempel de som handler om å redusere ufrivillig deltid. Flott. Nå, jeg tror på deg, og noe av det fine nå er at vi skal gå litt etterpå, etter at dere har fått snakket litt mer, så skal vi prøve å si noe mer om hvordan vi går fra prosjekt til praksis. For jeg vet at mange her er opptatt av mye prosjekter, og det er jeg også. Men jeg har jobbet lenge, og har vært på utrolig mange seminarer med flotte, spennende prosjekter som går i 3 år og fyker ut i sanden. Og det er det vi har kalt likestillingen som tilfeldighetens arena. Og jeg synes at det er veldig skummelt, for jeg ønsker at min datter ikke tilfeldigvis skal være heldig å komme til en kanalsbarnehage, men at hun skal kunne få offentlig barnehage i Norge i dag og møte forskjellige folk. Så det skal vi snakke om litt etterpå, men vi må også få Spekter. Og egentlig så skulle Anne-Kari Bratten være her i dag, men hun har sin første dag som administrerende direktør i Spekter, og hun har markert seg veldig tydelig nå i likestillingsdebatten. Blant annet så mener hun at det å kjøre småbarnsmoren fram er en hersketeknikk for å hindre den reelle debatten, og slik jeg da velger å lese dere,
så er den reelle debatten om hvordan dette arbeidslivet skal se ut for å få til likestilling. Vær så god, nestleder Anne Turi Vikdal. Ja, la meg først få si at jeg har to gutter i en Canvas-barnehage, og de har vært veldig fornøyd med å ha mannlige eller ja, voksne der. Så det har vært veldig fint. Lucky you. Lucky me. Nei, la meg først si at altså, det kjønnsdelte arbeidslivet, det følger jo det kjønnsdelte familielivet. Og det er ganske lett å se om det var høna eller egget som kom først når det gjaldt kvinner, for det var familielivet. Og så har man kommet seg ut i arbeidslivet, og så har man tilpasset arbeidslivet sånn at det skal passe for kvinner. Og det har man gjort særlig i offentlig sektor. Med at man har hatt rom for og muligheter til å ha deltidsstillinger, og vært løs med å gi permisjoner. Og så er det litt omvendt for menn, da. For menn må jo tilpasse familielivet, og det har man gjort gjennom reguleringer, gjennom politikk. Og så er vi nå i en slags brytningstid hvor dette her nærmer seg hverandre, men det er jo langt igjen under når 40% kvinner jobber deltid, og fortsatt 15. Men det var altså 46% kvinner som jobbet deltid i 2000, så det går rett vei. Det er viktig å huske. Så tror vi at det går an å ta jaffs i dette arbeidet her. Vi vet at det meste av deltiden er frivillig, og så kan man diskutere grad av frivillighet, det er klar over. Men vi vet også at når vi spør kvinner som jobber deltid, så sier over halvparten av dem at de kan tenke seg å jobbe mer hvis de får tilpasset arbeidstiden seg enda mer. Og så kan man lure på hva det er. De har jo allerede veldig tilpasset arbeidstid. Og da er vi nysgjerrig på det. Og vi har vært opptatt av at det er et tiltak og et område, altså arbeidstid, arbeidstidsordninger, som vi må gå enda mer inn i for å se om det kan ligge noe mulighetsrom der som ikke vi kjenner til, og som vi kan ja, utnytte videre eller snakke videre om. Livsfasetilpassning i arbeidslivet fikk vi presentert av noen av prosjektene. Den viktigste likestillingsutfordringen slik dere ser det. Jo, altså, ord er jo viktig her. Du sa at kjønnsbalanse var et fint ord i stedet for likestilling. Vi fikk oppmerksomhet rundt deltid når vi, og likestilling når vi begynte å snakke om dette i et langsiktig arbeidskraftsperspektiv. Altså når vi begynte å snakke om det at vi faktisk trenger kvinner som jobber i fremtiden, hvis ikke så klarer vi til å være denne velferdsstaten videre. Når vi begynte å snakke om det at kvinner jobber 3 timer mer i uka, det utgjør halve oljeformuen vår på sikt. Så det er et enormt potensial i kvinners arbeidstid. Og da begynner kvinner å bli interessert, for de føler seg ettertraktet. Vi har arbeidsgivere som ser på dette med en helt annen øyne. For arbeidsgiverne er jo litt sånn som du sier, vi mener at det er likestilling. Så de forstår ikke hvordan prosjektene skal sette i gang. For å få mer likestilling, for å få mer arbeidskraft, det er man opptatt av. Og da ser man jo kvinner selvfølgelig på en ressurs, en kjempestor ressurs som det er mye av ute der, som ikke er brukt. Det er bra. Noen av de er her i dag, blant annet fra Stella Ressurssenter, som Røde Kors driver. Høyt utdannede kvinner med minoritetsbakgrunn, som arbeidslivet bør benytte seg av, men de fleste av de jeg har møttet står og banker på ganske lukte dører. Jeg gir ordet til deg, jeg må ta etternavnet ditt, jeg klarer det ikke, fru Pedersen, ung YS. Du vil presisere at noe av det viktigste grunnen til at du sitter her, er at du er tillitsvalgt som, ikke jobber som tillitsvalgt på fulltid, men jobber i en relativt mannsdominert bedrift. Og da jeg traff deg for et par uker siden, så ga du meg noen gode eksempler på hvordan ulike stillingen også utspiller seg i the real life. Gi oss noen av dine erfaringer. Ja, jeg jobber jo i privat sektor, i næringsmiddelbransjen. Og det jeg ser er at alt dette her er kjempefint, men det er ganske langt mellom det som er teori eller prosjekter eller politikk, som jeg kan kalle det, til praksis i hverdagen. Og jeg tror at noen av de tingene som vi trenger å adressere ut i arbeidslivet, det er å ta de debattene der. Fordi vi ender opp i situasjoner hvor mine gravide kollegaer og andre kvinner som jeg kjenner gjennom nettverk, har blitt diskriminert på arbeidsplassen på en eller annen måte. Og det dreier seg nesten litt om kvinners livsløp i arbeidslivet. Det blir forbaska urettferdig når man, for eksempel i søkeprosessen, så er man veldig positiv til den kvinnelige kandidaten, og så kommer det fram litt sånn 2 uker etter ute i prosessen, at oi, sånn, her er det noen som skal ha barn. Da er man plutselig ikke så aktuell lenger. Det er ikke like mye entusiasme rundt det. Og det samme skjer jo da når disse kvinnene som blir gravide går ut, og så får de da ikke samme lønnsutvikling. Og dette er reelle ting som vi har på arbeidsplassene. Og kanskje når de kommer tilbake,
så er det ingen som har husket på at de skal komme tilbake fra permisjon den da, fordi at det er så store krav til effektivitet at man nesten ikke helt har begrep om hvem som er og ikke er, fordi at har du vært i permisjon så har du liksom vært litt ubetydelig et års tid. Så i mitt hue så er det noe med at de tingene her må komme ned på bedriftene. Ikke sant? Altså, jeg sier ikke hvem er det sitt ansvar? Men ta bedriftsdebatten. Hvem er det sitt ansvar? Altså, vel, bortsett fra at jeg er litt sånn ambivalent for å ta debatten, så skjønner jeg hva du mener. Altså, jeg tror det er noen samtaler som foregår her, som ikke nødvendigvis foregår der det utspiller seg. Hvem sitt ansvar er det? Jeg tror i hovedsak så må arbeidslivets parter sette seg sammen, og det må være med bidrag fra offentlige myndigheter, tror jeg. Vi mangler noen sanksjonsmuligheter når kvinnelige kollegaer eller kvinnelige bekjente blir diskriminert, så har vi ingen steder å gå med det, altså uten at som vi kan håndtere internt da, på bedriftene. Sånn at vi trenger litt bistand, tror jeg. Ja. Ja. Hjelp og kunnskap også, sette seg sammen. Vi kommer litt tilbake til det. Jeg har Peggy, Solveig og Knut på talerlisten, nå blir det fornavn minus. Så prøv også å hjelpe oss litt på hvordan vi skal få det ut av tilfeldighetens arena. Altså den vi har nå sett på at det er tre ting jeg bitt meg merke når vi får virkeligheten presentert. Det som er suksessfaktor er avhengig av ildsjeler, at det er et prosjekt, ikke fast, livsfarlig, og at det er partssamarbeid. Og hvordan skal vi på en måte få det ut av prosjektmølla inni, det er jeg litt opptatt av, men dere skal få lov å utfordre hverandre litt også i klingen. Da er det rett og slett Peggy først, så Solveig. Ja, jeg må ta tak i det Knut sier her, da, tror jeg. Fordi at det kan være denne at det er fordi jeg ikke er akademiker, at jeg faktisk er med å lese NOU-a. Det jeg synes jeg er litt viktig, og hvis man skal gå tilbake igjen så, og snakke om en NOU som jeg tror er viktig, nemlig likelønnskommisjonen, så er jo den veldig tydelig på at når man skal oppnå likelønn, så er det ikke snakk om ett tiltak. Og det jeg synes er synd med hele den debatten som kom etter likelønnskommisjonen, det var jo at, jeg skal ikke beskylde noen for hvorfor vi havna i den grøta, men vi begynte veldig fort å snakke om en likelønnspott, og den hører dere, den er vi på en måte ikke kommet ut av enda. Det synes jeg er veldig synd, for det er så mange andre gode tiltak i denne NOU-en, som heldigvis regjeringen har tatt tak i en god del av dem, mens andre har man dessverre latt ligge. Så tror jeg, selv om du viser til noen eksempler i forhold til likelønn her, at man har klart å komme finne løsninger lokalt, så viser alle tall at en sentral lønnsdannelse er den som gjør at du får minst lønnsgap. Og så ser jeg at du rister på hodet, men hvis du går inn i statistikken, så stemmer faktisk det. Og jeg kan se det innenfor eget forbund. Vi er et veldig sammensatt forbund der vi finner det største lønnsgapet. Det er innenfor finanssektoren, der det nesten er bare individuell lønnsdannelse. Der har du det største gapet mellom kvinner og menn. Så hvis vi snakker om lønnsgap, og ikke nødvendigvis like lønn, så er det faktisk tilfellet. Da må jeg som har året, da vil jeg si at jeg ordner det sånn at du får svare. Du skal stå på lista mi. Ja, men tilbake igjen til utgangspunktet like lønnskommisjonen. Vi har hatt mange gode NOU-er, vi har hatt mange gode meldinger. Jeg gleder meg til å komme enda en melding nå før sommer, men det er altså det helhetlige blikket inn i likestillingsutfordringene, som jeg tror er helt nødvendig. Og så skal vi diskutere likelønn, og vi skal diskutere deltid og foreldrepermisjon og alt det der. Viktig, men det er det å få det der helhetlige blikket på det som Sundvoldsynet, som jeg tror er avgjørende for hvor vi skal klare å løse dette fremover. Det tror jeg blir veldig viktig også til den politiske debatten, at vi ikke tenker at det går an å velge liksom litt der på det koldbordet og litt på det, for da ser vi jo gjerne at det lett faller igjennom. Altså hvis du bare velger insentiver i familieliv og ikke i arbeidslivet, så er det kanskje noe av grunnen til at skisporene går som det går. Jeg får nå beskjed om her på siden din, kutt likelønn etter Knut. Ja vel, er det noen andre spørsmål fra salen? Jeg har Solveig. Og så, Knut. Ja,
Det er jo fristende i forhold til det, Knut, så har jeg en enorme trua på lokal lønnsdannelse, at det er det eneste svaret på likelønn. Det viser seg at selv om vi nå i flere år har hatt delvis lokal lønnsdannelse, så er likelønnen langt vekke. For grupper med 3-4 års høyere utdannelse, så er det faktisk sånn i offentlig sektor at en dame har 80 øre for hver krone mannen tjener. Og sånn er fakta, og da kan vi holde oss i offentlig sektor og ikke privat sektor, Knut. Og det er dessverre sannheten. Så har jeg lyst til å si noe om at damer forsvinner fra privat sektor og til offentlig sektor. Og mange i deltidsstillinger også, for så vidt. Da er det sånn at kvinner fortsatt er hovedansvaret for ulønnet omsorgsarbeid og familielogistikk. Familieomsorg er ifølge HOD, Helse- og omsorgsdepartementet, på størrelse med spesialisthelsetjenesten og omsorgstjenestene målt i antall årsverk. Og ifølge SSB er halvparten av alle kvinner som mottar pleiepenger for å pleie syke slektninger i livets sluttfase ansatt i helsesektoren. Og for å ta et tredje punkt, det er nylig lagt til rette for at arbeidstakerne, les kvinnene, kan få ulønnet fri for å jobbe for å ta seg enda mer av syke pårørende. Og regjeringen har gitt klare signaler om at helsesektoren fremover er avhengig av økt frivillig bistand. Er det likestilling å tenke at vi skal allerede ta den omsorgen og skal fortsette å ta det? Så det er ikke tvilig skal vi få til at flere kvinner velger heltid, fortsette i privat sektor, så må vi også gjøre noe med omsorgsfordelingen i hjemmet. Og kanskje er det flere menn som bør bli logistikksjef, og ikke bare oss damer. Og vi ser også at der damene går ned i delte stillinger, der øker mennene å jobbe langt over 100%. Det er også en del av det bildet som vi på en måte skal forholde oss til. Derfor så vil vi at de unge sykepleierne som blir utdannet skal ha mulighet til å gå i faste, fulle stillinger, slik at vi får en endring i familielivet også. For det er vi helt sikre på at der en starter med at begge har fulle stillinger, der evner en mye bedre å dele på ansvar og omsorger hjemme også. Bra. Knut, ja, du har fått argumentert for det du har hatt. Ja, jeg skal ikke si så mye om likelønn, men det er klart at når LO-siden hører oss, så hører de akkurat det de liker å høre. Og det liker de ikke å høre. Men og det jeg snakket altså ikke om individuelle lønnsforhandlinger, når du snakker om finansnæringen, så er det noe helt annet. Jeg snakker om lokale, kollektive lønnsforhandlinger, og det er to litt forskjellige ting. Men jeg skal ikke dvele mer om likelønn. Jeg har lyst til å si en viktig ting, og da skal jeg se på Torbjørn Røe Isaksen, som sitter her foran. Og det er at likestillingskampen, den er på ingen måte over. Der er jeg veldig enig med likestillingsministeren. Og det å da begynne å dra inn igjen noen av de siste virkemidlene vi har fått, for eksempel da lovbestemt permisjonstid til far, det er noe av det dummeste. Altså det er et av de dårligste likestillingsargumentene eller tiltakene du kan gjøre. For det at dette kom i 93, første gang man forbeholdt permisjonstid til far, den gang 4 uker, nå går den opp til 14 uker fra 1. juli i år. Det har vært et kjempetiltak for å få en påregnelighet til at menn også er borte fra arbeidslivet i småbarnsperioden. Det at, altså jeg skal ut i permisjon selv nå for mine to små gutter som nå fra påske. Det hadde vært mye vanskeligere for meg å ta ut en lang permisjon hvis ikke jeg kunne si at jo, altså den permisjonen den faller bort den, hvis ikke jeg får ta den ut nå. Og det er ikke en opsjon at mor tar den i stedet for. Vi har så hatt kvinnelige prester siden 61 her i landet, men pappa-pam har vi hatt siden 93. Det å fjerne det vil være en skikkelig backlash for likestillingen, bare sånn at det er en klar utfordring. Likestillingskampen må vinnes i arbeidslivet, men den må også vinnes i familielivet, og der er det kanskje enda lenger å gå, fordi at kvinner i arbeidslivet har vi hatt i 100-150 år, men hjemme har vi altså hatt kanskje siden noen innkjeller på 70-tallet. Så det er en mye nyere situasjon at menn tar andel hjemme enn at kvinner tar andel i arbeidslivet. Ja. Klapping pleier det å være når det er sånn debatt på TV, så det synes jeg vi kan ha her. Anne Turi, fra Spekter. Ja, jeg skal ikke snakke om likelønn. Jeg tenker jeg skal heller kommentere hvordan jeg synes vi skal gå fremover nå. Vi har jo i Arbeidslivspolitisk råd diskutert litt hvordan vi kan jobbe i trepartssamarbeidet med likestilling fremover. Det har vært ulike tilnærminger til det, men alle er enige om at vi må gjøre noe.
Og det jeg ser nå at den konferansen her, den føler seg helt rekken av, eller føler veldig fint om NAVs konferanse om ufrivillig deltid som var i høst. Og den gir oss mange gode eksempler, mange gode innspill på hvordan man faktisk kan løse mye av det her i virksomheten. Og så gjør det en viktig ting til, og det må vi spre i virksomheten, de eksemplene. Men det enda viktigere for oss som jobber i trepartssamarbeid er jo å få høre om de hindringene man møter. Vi har jo hørt noen sånne hindringer her i dag. Vi har hørt noen som snakket om at staten ikke samordner og koordinerer på elektrofag. Det var noe sånt. Det var noen som slet med å få til 12-timersvakta. Det var mange sånne, altså det finnes hindringer i det arbeidet. Og det at vi må ha en sånn nedfra-opp-tilnærming til det videre arbeidet med likestilling, det tror jeg kan være lurt hvis vi skal gå videre. Vi må hjelpe de lokale aktørene med å finne gode løsninger for noe slite. Fint! Og det jeg gjerne vil at du skal tenke på er også hvilke forutsetninger og føringer må det være for at det skal bli lettere at likestillingen kommer nedenifra. Skjønner du? Altså, hva trenger du som arbeidsgiver da? Hva trenger du? Hva er det du skal få lov å tenke på der? Fint, jeg ser det. Inge-Lise? Ja. Ja, fordi at jeg tenkte, skal vi ikke snakke snart om utdanning? Jeg sitter her og venter til å snakke. Vil du snakke om utdanning? Jo da. Ja, hvis det er viktig for deg, så synes jeg du skal få lov å dra den. Ja, for dra den er viktig for samfunnet. Vi har snakket om at en av de største utfordringene er det kjønnstradisjonelle arbeidslivet, som baserer seg på noen kjønnstradisjonelle utdanningsvalg. Og det har jo også Skeie-utvalget vært opptatt av. Og derfor synes jeg det er viktig at vi diskuterer hvordan vi kan gjøre utdanningssystemet til en effektiv bidragsyter for nettopp å skape et større mangfold i utdanningsyrkesvalg. Fordi at utdanningssystemet har jo vært opptatt av kjønnslikestilling i veldig mange år. Det har ligget i veldig mange læreplaner. Jeg har fulgt meg på mange av dem helt siden 80-tallet. Og jeg vet at det har ligget mange gode læringsmål eller kompetansemål nå, som dette nå, rundt kjønnslikestilling. Det er veldig mange lærere, for så vidt av begge kjønn, som har vært opptatt av kjønnslikestilling. Det har vært utviklet veldig mye veiledninger og tips. Men det er jo tydeligvis sånn at det ikke funker. Kan vi være enige om det? Det funker ikke godt nok i hvert fall. Det er vi enige om. Ja. Så da, hva er din anbefaling da? Til... Det er i hvert fall å ikke se oss blind på at kjønnspoeng og kjønnsstipend og sånne ord som heter noe med kjønn er løsningen for de menneskene, de jentene og guttene som skal gjøre valg. Jeg har tro på kunnskap som kommer gjennom erfaringer som setter seg i magen. Jeg tror at real life experience er ofte det som gjør at du kan endre retning og få ny erkjennelse. Og det å legge til rette for at utdanningssystemet skaper sånne type situasjoner, de kommer altså uten kjønnslikestillingsmerkelapp. Og det er innmari viktig også for det ombudet som skal være med å fremme og være en pådriver for likestilling også i utdanningssystemet. Det er nemlig derfor at Virke er så innmari opptatt av at det er noe som burde hete karriereveiledning fra første klasse. Og det er altså ikke første klasse i videregående jeg snakker om. Det er første klasse i barneskolen. Vi tror at hvis skolene profesjonaliserer sitt samarbeid med arbeidsliv fra første dag, så gir man, jeg ser du utålmodig? Ja, jeg er litt utålmodig fordi at jeg vil at vi skal komme tilbake til arbeidslivet, men vi skjønner jo alle at hvis... Ja, men arbeidslivet er jo her nå. Ja, arbeidslivet er her nå, så bare fortsett ut. Arbeidslivet, ja, men da var det noe du ikke fanget. Fordi at vi får til det, så er skolen nødt til å samarbeide med arbeidslivet og bruke arbeidslivet som en læringsarena fra første dag. Det er jo hele grunnlaget. Og skolen må profesjonalisere det samarbeidet som gjør at elever får møte andre yrkesgrupper enn de treffer hjemme. Som får lov å se andre muligheter enn det de trodde. Det kan kanskje være noe av nøkkelen, og det kommer ikke av seg selv. Det kommer ikke av seg selv. Det kommer heller ikke mer entreprenørskap i skolen av seg selv. Det viser seg at det er ildsjelbasert. Vi vet at entreprenørskapsmetoder er det aller beste ledelsestiltaket for jenter i skolen. Hvis de gjennomfører ungdomsbedrift, så tar jenter lederskap i mer enn halvparten av de bedriftene. De får altså konkret ledererfaring mens de går i skolen. Det kommer til å gjøre noe med jenters valg.
og jenters karriereplaner og jenters tro på hvordan de kan bidra eller gjøre en forskjell. Og for å få til det, så er skolen nødt til å samarbeide med arbeidsliv på en helt annen måte i dag. Det synes jeg høres veldig lurt ut, og for de av dere som ikke vet det, så har altså likestillingsutvalget foreslått et 10-årig program for å gjøre noe med likestillingen i utdanningsvalgene, og de har også foreslått virkemidler som stipender og så videre, men først og fremst et 10-årig program, fordi de som Peggy fra Handel og Kontor her sier, likestilling kan ikke, man kan ikke bare velge den ene biten, man kan ikke bare velge arbeidslivet som en arena, og så hele inputen kommer da inn med det kjønna delingen. Så det er fint. Og dere sier også flere, altså utdanningen inn i arbeidslivet og motsatt. Jeg håper at vi kan gå litt sånn tilbake til arbeidslivet nå. Jeg skjønte at det var en sving gjennom der, men yes. Ja, takk. Jo, altså jeg har jo en litt annen tilnærming med å være tillitsvalgt ute i bedriftene hver eneste dag. Hvor jeg server 160 medlemmer, jeg jobber i en bedrift med 86% menn og 14% kvinner. Og for å si det sånn, det ingen kvinner i ledergruppa. Det er litt besynlig. Så ja, kvinner har vært i arbeidslivet i 100-150 år og enda lenger, men det har ikke vært mye åpenhet om kunnskap om kvinner i arbeidslivet. Og det mangler for både kvinner selv og for ledelsen. En synliggjøring av kvinnes tilstand, tenker jeg. Og da tenker jeg blant annet på dette med kvinnerepresentasjon i ledergruppe, for eksempel, og jeg skjønner at det er et fyrord nå, men likelønn. Det er ikke fyrord. Jeg mangler altså, konkrete tiltak, hva skal vi gjøre, så er det å få åpenhet om de tingene som teller inn for kvinners liv, sånn som lønn, sånn som pensjon, sånn som representasjon, og drive opplysning på det. Og det betyr blant annet at vi bør ha tilgang til også uorganisert lønn. Bra. Et konkret og fint forslag. Og også synliggjøring, som du sier, som vi også fikk fram fra prosjektene. Altså, name what is, synes jeg var ganske tydelig. Altså, vi må på en måte sette den på den formelle agendaen at det er en utfordring for å jobbe videre med det. Da er det Kristina, så Solveig, så Anne-Katrine og så Peggy, og så har jeg jo også utfordret Spekter til å si noe mer om rammene, og jeg gjør det til dere alle fordi at vi nå skal begynne å trappe nedover mot makten. Ned til makten! Jeg har lyst til å si en ting om familiepolitikk, og en ting som hører hjemme i arbeidslivet. Familiepolitikk først. Jeg tror alle vi som sitter her i panelet er veldig enige i at likestilling i arbeidslivet, det forutsetter at vi får til en bedre arbeidsdeling på hjemmebane. Og vi vet at det skjer noe akkurat i den foreldrefasen. Kvinner og menn følger hverandre helt parallelt, helt frem til de får barn, og det gjelder også lønnsutvikling. Og det er når ungene kommer at gapet oppstår, og kvinner begynner å jobbe deltid, og flytter de offentlig sektor, og i det hele tatt. Så vi må gjøre noe der. Og hvilke virkemidler har vi der i familiepolitikken for å få den endringen vi ønsker? Jo, da vil jeg være helt enig med Knut Aarbakke fra Akademikeren, at fedrekvoter har vært kjempeviktig. I dag så tar jo de aller fleste fedre hele kvota si. Nå er den 12 uker, det blir 14 fra 1. juli. Det er det viktigste virkemidlet vi har for å gjøre noe med arbeidsdelingen i familien. Og vi ser at for eksempel andelen småbarnsmødre som jobber deltid er kraftig redusert de siste 10 årene, akkurat i den fasen hvor fedrekvota har blitt utvidet. Og nå vil altså både Høyre og FRP fjerne det eneste virkemidlet vi har. Jeg vil også advare sterkt mot det, og jeg vil opplyse til salen, noe som alle vi som sitter her vet, at alle partene i arbeidslivet, og det, da mener jeg alle arbeidsgiverorganisasjonene og alle arbeidstakerorganisasjonene, er helt enige om at fedrekvota må beholdes, eller aller helst utvides, som mange av oss mener. Så jeg har også lyst til å stille den utfordringen rett over til Høyre i neste debatt. Hvorfor fjerne et så viktig virkemiddel? Det andre går mer på det du opptaler, Sine. Ja, for dere skal alle avslutningsvis få lov å spille én ball til politikerne. Én ball. Men da tror jeg jeg har tatt min. Men jeg vil også si noe om arbeidslivet, for jeg tenker også at det er viktig at vi snakker om arbeidslivet, vi som parter som sitter her i dag. Og det ligger jo nå et forslag på regjeringens bord om en trepartsavtale for likestilling i arbeidslivet, som likestillingsutvalget har foreslått. De ser for seg en stor statlig avtale, alla IA-avtalen, som skal forvaltes av partene sentralt. Det forslaget har vi i NHO vært skeptisk til.
Og jeg har lyst til å forklare grunnen til det, og hva vi ønsker oss i stedet. Det får du akkurat et halvt minutt på. Kjempefint. Vi mener at det er viktig å begynne riktig ende her, og starte med de gode prosjektene ute i virksomhetene, som kan samordnes i arbeids- og pensjonspolitisk råd gjerne, og gjerne gi prosjektstøtte derifra, og evalueres der, men at vi først gjør oss noen gode erfaringer på hvordan vi kan jobbe godt sammen i trepartssamarbeidet for å fremme likestilling i arbeidslivet. Er da utgangspunktet deres at vi ikke vet nok om hvordan man får til god likestilling? Utgangspunktet vårt er det. Vi mener at vi har begrenset erfaringer til å bygge en svær, overgripende nasjonale avtale sånn som er foreslått. Parallellen til IA-avtalen er ikke så veldig god. For der hadde man gjennom hele 90-tallet masse forsøk på arbeidsplassene for å få ned sykefraværet. Basert på de erfaringene undertegner man IA-avtalen. Og nå foreslår seg at utvalget å begynne til denne, sånn som vi ser det. Ja. Så ditt forslag er at vi fortsetter med ildsjeler og gode prosjekter og lar de gå som 3 år, og så fortsetter vi, og så kanskje lager vi noe ut av det etter hvert. Vi foreslår, at det skal forankres i Arbeids- og velferdspolitisk råd, og at det skal evalueres og holdes i derifra. Så fragmentert som det har vært hittil, trenger det ikke å være. Nei, så det skal bli på en måte systemet etter hvert. Skal vi gi oss 10 år da? 10 år med forsøksprosjekter til? 15, 20, 25? For oss er det viktigst å starte i riktig ende, så får vi se hvilke resultater vi får. Ja. Og mens vi holder på, så går skisporene sin glade vei med samme avstand. Solberg, så Anne-Katrine. Da har jeg lyst til å ta tak i... Nå må dere være kjempekorte, altså. Ja, men ikke prate noe nytt. Nei, jeg skal ikke prate noe nytt. Jeg skal egentlig bare stille dere spørsmål til Anne-Turin. En respekt der. For hun sa at det er vanskelig å få godkjent 12-timers vakte. Da tror jeg ikke det kan være vakte som er en turnus, og så er en søkdom på godkjenning i Norsk Sykepleierforbund i alle fall. For det at i fjor så fikk vi 73 søknader om turnus som var utenfor det der kan vedta godkjenning lokalt, og alle var godkjent. Så det er en ikke kjent problemstilling for oss. Og hvis det viser seg det mange som ikke sender inn søknader på dette, så er det faktisk viktig at de sender de søknaderne. Sånn at vi får vurdert det. For der vi ser det jobbes godt lokalt, partene er enige, og det er ivaretatt for kvalitet, pasientsikkerhet og arbeidshelse. Ja, så godkjenner vi de søknader som kommer, og vi mener at det er viktig at det fortsetter å sendes sentralt. Og da har jeg også lyst til å gi en utfordring til Høyre blant annet, så siste dagene nå, og sammen med Spekter, har sagt at de vil ha endring i arbeidsmiljøloven. Knyttet til at nå skal ikke ha den veien om det sentrale partssamarbeidet i forhold til godkjenning. Men at han vil åpne opp at mer skal skje lokalt. Ute skjer det veldig mye. Og det der jeg sier at av og til så tror jeg faktisk ikke at hverken politikere eller arbeidsgivere helt ut har skjønt hva som ligger i de godkjenningene som blir gjort ute. Folk går fra senvakt til tidligvakt. Det er langt mindre enn 11 timer imellom det. Det gjør jeg nettopp for å ivareta pasientene, for at det skal være kontinuitet i hvem som kommer på jobb til pasientene. Nå! Og så har jeg lyst til å si en ting til i forhold til... Nei, nå har det vært alt for langt til å skulle være kort. Men du har fått lov å gi en utfordring som er fin. Kan jeg gi like lønn til Arbeiderpartiet? For jeg har snart i 8 år og ikke fått gjort... Ja, så den er fin. Dere skriver opp og tar med dere og klausgjør det også. Nå er det sånn at dere har et halvt minutt hver. Dere som står på lista, og dere andre minus Kristina og Solveig som fikk gitt en utfordring. Og det er et halvt minutt. Da må man benytte det til å gi den der saftige, gode utfordringen. Anne-Katrine. Takk for en fin debatt. Jeg tenker at det arbeidsgiverne trenger er handlingsrom, og ikke sanksjoner som ble etterlyst fra fløyen her, eller mer at mange skal mene mye på vegne av hvem som skal gjøre ting. Jeg tenker du skal anerkjenne det jobben i alle de som var her med seg, gode eksemplene sine. Kjempemye folk. Sørg for at de får gjort jobben sin, og ikke at man driver og mener så mye på vegne av alle andre. Så bare synes at det er til etterlevelse for oss andre. Og så er det sånn at man må erkjenne at på arbeidsplassene, vi er ikke fagforbundet her, men Jan Davidsen har utfordret oss. Vær tøff og gode ledere, så skal vi være flinke tillitsvalgte, sier han. Tenker jeg at det er en sluttreplikk fra meg, og så har de har mye på hjertet og har fått noen beholder det, tenker jeg. Men du ber om handlingsrom fra politikerne, slik jeg hører deg. Jeg synes at alle skal mene så mye om hva alle andre skal gjøre jobben selv, tenker jeg.
Det er et bra utgangspunkt. Ok, Penny? Jeg har lyst til å ta tak i det som Genevieve snakket om her. Altså, hvordan skal vi få dette likestillingsarbeidet ned på arbeidsplasser? Det er ikke så mange år av seg selv også var lokalt tillitsvalgt, så jeg tror jeg vet hva du snakker om. Og så blir det litt oppgitt når det ikke er mer enn 4 år siden nå at vi reforhandler likestillingsavtalen, eller vedlegget til hovedavtalen, som jo er en god avtale partene imellom for hvordan man akkurat nettopp skal jobbe med likestilling lokalt. Men jeg tror nok at vi er nødt til å innse at det er blitt et godt verktøy, men som dessverre ikke blir brukt i den grad vi hadde ønsket. Så da blir det mitt spørsmål og min utfordring også til politikerne her. Hvordan skal vi få på plass disse verktøyene som faktisk gjør at man jobber med likestilling lokalt? For da tror jeg det forslaget som kommer fra Skjeie-utvalget om en trepartsavtale er viktig, og det at den også er knyttet opp mot rapporteringsplikten i likestillingsloven er helt avgjørende, og at den også blir fulgt opp, og der tror jeg vi har ombudet som veldig gode på å kunne gjøre det hvis den får nok ressurser til å håndtere det. Så det er faktisk min utfordring. Skal vi endre strukturer fremover, så er vi faktisk nødt til å gjøre tiltak. Vi kan ikke redusere spørsmålet om likestilling til individuelle valg. Da må politikerne tørre å gjøre det. Anne Turi. 50% av kvinner i deltid ønsker å jobbe mer, og det er altså 50% ønsker det. Og da sier seg selv, synes jeg, at vi må sende utfordringer til politikerne, og da må vi se på arbeidstidsbestemmelsene. Og vi i Spekter har ikke vært for at 12-timersvakta skal avgjøres sentralt, sånn det er lokalt, sånn som det ble sagt det. Men hvis sykepleierforbundet innvilger likevel, så er det jo en veldig god idé å spare faktisk veldig mye byråkrati. Så det går an å ordne det på en annen måte. Men arbeidstid er utfordringen vår. Åpne for ny debatt om arbeidstid. Ja, ikke sant? Det at det blir satt på dagsordenen, og at vi får se om vi kan finne arbeidstidsordninger som gjør at flere kvinner får mulighet til å jobbe mer. Bra. Knut, så jeg følger opp det. Når det gjelder arbeidstid, så er det klart at arbeidsmiljøloven ble vedtatt i 77. Da har jobbet 25% av norske arbeidstakere i industrien. Det var stort sett menn. Nå jobber under 10% av norsk arbeidskraft i industrien. De fleste jobber i helt andre bransjer. Vi har hatt en revolusjon av kvinner. Men det er viktig som et bakteppe. Er det ikke nå på tide, og det går kanskje spesielt Arbeiderpartiet, er det ikke nå på tide å se på arbeidstidsregimet, gjøre det litt mer fleksibelt, gjøre det litt mer mulig å kombinere med livsfaser og så videre? Bra. Tydelig og klart. Inger-Lise. Ja, for noen bestemmes jo av politikere, selv om du sa i stedet det var litt som ble bestemt rundt departementsbordet og sånn, så er det noe som blir bestemt, så jeg spør. Hva skjer med kontantstøtte etter valget? Hva skjer med tredelt foreldreperm etter valget? Hvordan skal vi se en forenklet arbeidsmiljølov eller arbeidstid og avtale lokalt? Og hvordan skal politikerne gjøre likestillings- og diskrimineringsombudet til en bedre hjelper og kanskje en litt mindre kontrollør? Det var 4 ting, men det går an å gjøre det på den måten også. Fint, tydelig. Genevieve, til slutt. Ja. Som jeg presiserte i sted, det viktigste er å trekke sammen første trepartssamarbeidet først. Men når ikke det fungerer, når man pynter brura, når årsrapporten ser kjempefin ut, for å si det sånn, så må vi ha noen sanksjoner for å kunne få aktivitet og rapporteringsplikten ut i praksis. At det fungerer i praksis. Det er min utfordring til politikerne. Hvordan skal det gjøres i praksis? Tusen takk til et disiplinert og engasjert panel. Jeg synes dere har vært veldig tydelige, veldig klare. Og jeg synes også dere har klart å legge noen ting litt til side, som dere kan ta med lønnsforhandlingene kommer nå til vår. Tusen takk til dere. Tusen takk til dere.